Nei, hvis det blir like gøy som for 2 år siden, så blir det helt sinnssykt. Men jeg regner at det blir enda kul i år, fordi fjor, nei, for 2 år siden var jeg så nervøs, så det var sånn veldig... Ja, herregud, skjærlig. Hvor nervøs var du sist? Jeg var dritnervøs. Skalv som fy og var ganske jævlig. Ja. Det var jævlig. Det var, var helt forferdelig. Man blir jo det når man ikke har spilt. Ja, herregud, jeg har vært på en scene selv, Morgan. Det var hardt. Ja. Morgan, både jeg og Vegard er fan av musikken din, så vi slipper deg løs. Hvordan blir det i kveld? Hvor fett blir det? Og hvordan blir festen etterpå? Ja. Du skal på festen? Jeg skal på festen. Det kuleste blir selvfølgelig... Scenen blir alltid det kuleste. Ja. Og så blir det like bra etterpå. Det blir det. Ja, det blir det. Og folk må se på deg på scenen, ikke sant? Det blir gøy. Alle må se på meg. Alle må se.